Stavanger, the most beautiful city in this world. I Stavanger der kan de glede seg til i morgen, for da får de i hvert fall en dag med oppholdsvær. Dessverre har det skjedd noe galt med bildeoverføringen fra Stavanger i dag, så det ble veldig kort og uskapt, men dere ser langtidsvarslet her, og det er jo ikke særlig lystig. Det er jo noen små øyeblikker med oppholdsvær. Varmebølgen i Spania er i hvert fall helt over. Der er det bare 32 grader nå. Jeg håper at den varmen som har forsvunnet fra Spania tar seg en tur til Norge. Ha en riktig, riktig god dag. Altså, nå har vi jo kommet i en sånn situasjon at nå må jo noe gjøres. Det som jo skjedde var at Åse Kleveland fikk en sånn fiks idé. Så at nå skal det kun være en lokal-TV i hver region. Det er helt skap. Og det er hedenskap. Hedenskap holdt ut. Det som fremgår denne kringkastingsloven, det er bøte eller fengsel inntil 6 måneder for overtredelse av denne loven. Nå var det sånn de jobbet under krigen nå for å finne disse her sabotørene. Hedenskap holdt ut. If you don't have any art, you're pretty much lost. Ikke mer sukkertøy og ikke mer lade, sleng ikke gulrot.